jeg får jo ikke lov. Åh nei, hvordan skal jeg gjøre det her? Hei sammen sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode av Han og meg I dag. Jeg beklager så veldig at det har gått lang tid mellom episoder denne uka her. Jeg har rett og slett bare vært dagvill denne uka her, så I helga så dro jeg hjem til min kjære far og tok resten av påskeferien der, og den ble egentlig litt lengre enn det jeg egentlig hadde tenkt først. Så da gikk all filmetid bort der, så jeg fikk så vidt ut bursdagsvideoen min. Og så på grunn av at det da var rød dag på mandag, så har rett og slett bare hele uka mi blitt helt tullet til. Derfor så satt jeg nå og tenkte at ja, men det bare onsdag I dag, det ikke noe stress, jeg trenger ikke å styre med noen videoer. Og så ser jeg på kalenderen på telefonen min, for det var noe jeg skulle sjekke ut der, og ser at nei, det torsdag I dag. Jeg må filme inn ASP, ble det riktig? ASAP. Jeg måtte filme en ASAP for å få ut noe denne uka her. Det ikke bra I det hele tatt at jeg ikke har fått ut noe Let's Play. Og jeg beklager det så veldig, men altså, uka mi har bare gått helt til 100. Jeg har jobbet, og så har samarbeid blitt syk. Så jeg må bare bruke den lille tiden jeg har innimellom slaget her til å da få ut en video nå. Så, det som har skjedd her nå. Vi ser tydeligvis rett inn I et tre, det har jeg ikke tenkt over før nå, men hvis vi bare trykker på der. Så det som har skjedd her at Indi, hun I livestreamen vi hadde I påsken, det var da på kjærtorsdag, så rønnet vi jungeleventyr. Vi ble da ferdig med alle ambisjonene der. Så vi må da finne på noe nytt nå her nå. Så det jeg da hadde jeg egentlig bare to valg. Jeg kunne da enten droppe Indis eventyr, siden da jungeleventyret var ferdig, eller så kunne jeg utvikle serien videre. Jeg valgte derfor å utvikle serien videre. Så det som da har skjedd her nå at Indi fikk plutselig et uventet arveoppgjør fra en, skal vi si, en gammel onkel I Amerika som ikke hadde noen slektninger. Så hun har da arvet et gedigent hus. Så vi starter da med Here to Ruin. Det andre gang hun nå kjører den her, men jeg hadde egentlig veldig lyst til å kjøre den igjen opp. Skal vi se om jeg kan få bildet av hele huset her. Så det veldig stort, og nå husker jeg ikke helt hva det går ut på, men det på grovt sett så skal vi da fjerne alt av penger og alle regninger, så får vi da, vi bor her gratis, så regninger så vil vi da få penger inn fra, vi kan si, kommunen, eller staten, eller whatever. Og så må vi da, vi får forskjellige oppgaver som vi da skal gjøre, som vi da må fullføre for å da få gjort forskjellige ting. Så det første budet her jo egentlig for å få tilgang til, hvor du? For å få tilgang her så må vi da starte da med aller første oppgave. Så det aller, aller, aller første vi gjør, det da å fjerne pengene våre. Jeg kommer til å skrive ned hva slags sum vi hadde nå, sånn at jeg da får tilbake de pengene til hvert. Så da skriver jeg da ned 36.893 millioner. Så det første vi starter med her, det da å bytte over til renaissance-sim, det da den her. Så det vi da skal gjøre for å da få tilgang til hagen, å lese ut tre bøker, og komme til nivå 3 I logiske ferdigheter. Så det starter vi da egentlig med å gjøre, og vi må egentlig få bytte klær på Indi her, for det ikke akkurat så veldig passende med jungelklær. Så jeg tror egentlig bare at vi drar til nærmeste bibliotek. Hvor det? Det her et bibliotek? Yes, det det. For da det garantert sikkert noe dom, en speil her, sånn at vi kan skifte antrekk på Indi. Jeg kommer ikke til å følge den challengen her helt slavisk, fordi ettersom det da en YouTube-serie, men jeg legger til link til regler under her, sånn at du kan sjekke det ut hvis du også har lyst til å spille det her. Så skal vi se, du skal da lese ut tre bøker. Så du kan egentlig begynne her. Du kan ta så les, whatever, kan du bare gå og lese noe.
for du må gjøre det tre ganger her. Kan du slutte å være på PC-en? Og for å få penger, jeg ble egentlig ikke helt klok på hvordan du kan gjøre det, men jeg kommer til å bare gjøre litt sånn, stå og male litt grann og tjene penger på den måten. Fordi hver eneste gang vi skal fjerne noe, så må vi da fjerne de pengene vi får tilbake for det. Og i tillegg når jeg da skal bytte på hagen, den utrolig dyr, og den tar lang tid. Det husker jeg fra forrige gang jeg spilte det her. Det vel sånn 1,5 år siden jeg spilte det, så det begynner med det ganske lenge siden. Men da, den var utrolig dyr, fordi hver eneste sånn liten sånn gressflekk koster 50 simoleoner, og det en hel haug av dem bak der. Så vi må nesten bare få tjent inn mest mulig penger her. Fordi det som greia at de tingene som står i huset, det skal da forestille at pilrottene, så du kan ikke tjene noen penger på det. Så alt må kjøpes nytt, og hun som har laget den challengen her også, har satt det sånn at når du skal fjerne tapet og gulv og sånn, så må du fjerne det først og så gjøre det. Men altså, jeg litt usikker på hvordan jeg kommer til å gjøre det, men vi ser da, det så lenge til uansett jeg kommer til å gjøre noe med det. Men vi på nivå 2 allerede av logiske ferdigheter, så det egentlig veldig grei start. Egentlig litt juks å gjøre det, men ja, vi gjør det sånn. Vi vil fullføre et maleri, det kan vi definitivt få til. Det vi egentlig burde også prøve å få tjent så fort som mulig er penger til sånne rags to riches ting, vil jeg kanskje si. Sånn seng og dusj og toalett, for det trenger vi ute. Da vi ferdig med bok nummer 1. Kan du lese den på nytt? Forhåpentligvis så går den da som nummer 2, det tror jeg egentlig ikke at den gjør, fordi den... Rundingen rundt kommer ikke. Så da går vi da og finner en annen bok. Kan du lese noe? Vi har allerede 11 000 sånne poeng, så vi kan kanskje prøve å finne noe med det. For eksempel at du er sjeldent trøtt, for det tror jeg kanskje kan hjelpe oss nå. Eller at du er sjeldent sulten, at du har stålblære. Altså det sånne ting som kan hjelpe oss nå i starten her. Hvis vi da går inn på belønningsbutikken her, og så tar vi da nedover her. Aldri utslittet simme trenger aldri søvn. Jeg tror kanskje at vi skal ta den, altså. Ja, vi gjør det. Eller det kanskje litt dumt det, med tanke på ene... Nei, vi tar den. Jeg kommer til å ta meg ut med den senere, men det får bli fremtidige Cassis problem. 12 seconds later. Vi burde egentlig ha tatt sånn der mesterverkmaler-tingen. Fylleren, jeg visste at jeg skulle tatt noe annet. Da er vi ferdig med 2 av 3 allerede, så da kan du gå og lese en bok til, sånn at vi da forhåpentligvis blir ferdige her. Vi må snart egentlig på do. Vi må egentlig veldig på do, men prøv å lese ut den boka. Vær så snill, Lindy. Du kan do it, girl. Kan du, whoop. Skal vi se her. Der har vi også denne logikkera, så du kan da gå og bruke den her etterpå. Jeg håper det er rett toalett for deg. Det ser ikke ut som at det noe sånn for enkelt, altså for herre eller menn. Det ser som det take whatever you need. Og så må du ta byttesim etterpå, sånn at vi får skiftet klær på deg. Det var sikkert godt for deg. De kom seg på do. Ja, du skulle gå inn der, du, før du var ferdig med å lese. Ja. Det ordner seg. Det jeg tenker, siden vi nå driver med oppussing og sånn, så kanskje vi da skal ha litt mer sånn oppussingsklær. Vi trenger ikke å ha det fineste kleda. Vi må ha noen klær som kan potensielt tåle litt sånn møkk og skitt og sånn. Men vi trenger ikke å være helt rags to riches kledd heller. Så da skal vi da få lese ferdig den siste boka der, og så må vi da komme oss opp et nivå i logikk, sånn at vi da kan få tilgang til hagen.
Det neste steget da at vi skal få tilgang til første etasje. Så når vi da har tilgang til det, så har vi egentlig kommet ganske langt på vei allerede der. Da har vi da tilgang til å komme oss på do, for jeg mener at det skal være et toalett i første etasje der. Vi begynner egentlig å bli veldig sultne, så vi må egentlig få spist noe snart også. Hvordan skal vi få gjort det? Skal vi prøve å komme oss i en park eller et eller annet sånt nå? Og kanskje det da noe... Jeg får jo ikke la... Å nei, hvordan skal jeg gjøre det her? Det jeg tror jeg må gjøre er at jeg må finne noen planter som jeg da kan selge. Sånn at jeg da kan få bytte mat. Sånn at jeg da kan få tjent inn penger på den måten. Herregud, det her kommer til å bli vanskelig. Vi kunne jo stikke opp på kaféen i Wimbledon her, da vi er ferdig med den, så kan vi bare gå og spille med, sånn at vi får litt sosialt også. Yousef al-Habib. Habib. Første bud nå at du skal bli ferdig med den her, sånn at vi da kan gå og få stjålet noe mat av noe slag. Enten i en park eller på kaféen. Vi snart på 70% nå, og så må vi da få fullført neste trinn her, sånn at vi da kan få gått videre. Nei, ikke gå. Kan du spille? Kan du spille? Indi! Takk. Vi snart på 90% nå, så det her går, og da hoppet vi ned til 78%. Det helt greit. Det går såpass fort der uansett, så det helt i orden. Yes, der har vi tilgang til hagen. Kom til nivå 3 i en karriere. Ok, da må vi jo egentlig bare gjøre det da. Kan du slutte å spille nå? Så da tjener vi jo inn penger på den måten. Men altså, hun som har laget den her, hun har bestemt at det sånn vi skal gjøre det. Så ta og se om hun har skrivet noe om det. Det eneste som står der at når jeg har fullført den delambisjonen, så kan jeg få tilgang til... Første etasje, så da gjør vi det. Hva skal vi velge for India her da? Kanskje en skribent, hun har jo oppdaget mye. Ja, vi gjør det. Kan vi se her? Der vi på nivå 1. Les bøker, ikke begynt, og vi begynner 2 dager. Åh, nei! Hørte å tulle det til her. Kan du bare gå og lese et eller annet, bare sånn at vi får fullført den daglige oppgaven, sånn at vi får en liten boost når vi skal begynne i den jobben. Sett meg at vi må henge mye på biblioteket her fremover for å få fullført den her. Kan du være så snakk og starte? Indi. Akkurat begynt. Nærmest er i byen. Er det noe jeg kan tjene penger på deg? Jeg tror ikke at det er det. Der er hun ferdig. Så da tror jeg at vi stikker. Hvor skal vi stikke av? Det er mest sannsynligvis at det kommer noe mat i en park her. Er det noe grill? Jeg tror ikke det er noen griller der, så vi kan stikke til parken i Willow Creek. Så bare står vi da og venter på at noen lager mat der, sånn at vi får spist noe. Vi må egentlig få dusje snart også, men det kan vi få gjort på en treningssenteret. Så mens vi venter på at noen skal lage mat her, så kan vi egentlig bare gå på do her imens. Så kan vi bare stå i vasken og bare vaske oss helt til vi føler oss regne. Gratulerer med ny fete jobben, jeg tror hun kommer til å bli fantastisk for deg. Vi kan jo egentlig stå og fiske litt nå, vi kan jo få tjent litt penger på det. Kjøp et kjappbord, det skal vi ikke få gjort på det første, for det gidder vi ikke å bruke penger på nå. Gå opp i fysisk form, det må vi egentlig få til etter hvert, så vi kan egentlig bare pinne den. Og så tar du, og så vask henne, pust henne, oi det rimte, haha! Kan noen være sånn snill lage med mat her? Det er ikke noe som er laget borti her. Åh, skal du lage mat? Yes! Han skal lage mat. Der er også snart... Nei, ikke riktig. Den hygienen er snart ferdig også, så du kan egentlig bare gå hit. Og så kan du stjele litt mat der nå. Tenk jo, det er jo en kompis hans, han som egentlig hater oss, Ignacio Martinez. Han var ikke så veldig glad i oss når vi var i Selvadorada, så thank you! Oi, han lager mye mat, han! Oi! Ville han ikke ha pølsene fordi vi spiste dem? Jeg kan se på meg at Ignacio er så sær. Altså, seriøst, hva driver du med nå? Driver du å hjelpe meg med mat? Altså, det som er problemet at han her blir dårlig etter noen timer. Og så skulle jeg egentlig gjerne ha tatt den med. Men vet du hva det vi egentlig kan gjøre? Ta den her.
Det får jeg kanskje ikke gjort da, på grunn av at det han som har laget. Nei, det får jeg ikke gjort. 10 minutter! Se på lilleplantet, det får vi ikke gjort. Men du kan grave den, og du kan grave den. Kan jeg ikke selge det her, for det juks egentlig. Sånn, så det vi kan gjøre her nå, det jo... Å, herregud, nå jeg skikkelig vill her. Hvor jeg? Å! Å, Jesus Christ, jeg helt vill her nå på hvor jeg. Du kan gå hit, og så kan du dra på fisketur, sånn at vi får inn litt grann penger her. Det juks å selge de her? Nei, det ikke det, vet du. Det egentlig det, men... Jeg må nesten bare fjerne sånne her ting, sånn at jeg får... Sånn at jeg husker hva jeg har og hva jeg ikke har. Vi kan selge de her, sånn at vi bare får inn litt penger. Da vi på 223 allerede, det ikke verst. Da fikk vi tunfisk. Kan vi selge dem med en gang. Vi på 305. Og vi har jo faktisk telt. Da hadde jeg glemt det. Ja, ja. Kan vi selge den fisken der. Jeg burde egentlig huske at jeg har et telt, med tanke på at det her... har vært en miniserie fra før, ja. Så kom jeg til, og så begynte å lage mat, så de har jo laget skikkelig sånn der koldbord her, men dessverre så har jeg ikke tatt med noen ting av det. Men vet du, folkens, jeg tror kanskje at jeg avslutter denne episoden her nå, det ikke sånn særlig mye mer vi får gjort før Indy kan få dra på jobb, sånn at vi da får klatret opp to sånne trinn her. Men nå har vi fått tilgang til hagen, og det jo mer enn bedre enn ingenting. Så da fortsetter vi da neste episode, og da takker jeg for meg nå, og så ses vi snart igjen. Ha det!